Ja, god kvöld. Så får jeg eisen etter her å prøve at synge några sanger ut av netten og ha et lite år. Så sendte vi sundagsskola ut det for det, og jeg har gjort det, tror jeg, som det og jeg har haft en sånn tanke om at synge några sanger og ha et år, eisen til de mer voksne. Og jeg alltid, det en arbeid som ligger av og en tryggvande til frelst og jeg føler det særlig som meg selv at jeg finner ikke sånn godt fra Jesus at jeg må til min oppgave at dele det ut etter og vi gjør det på hver sin måte som man hever talenter til så jeg synes ikke noen sanger som jeg har et år og så tenker det herfra aldri prøvd å filme enda måte, men nu skal det være nu at man må sitte inne og ikke slipper ut av møte å samles. En slags husmøte live. Synes jeg en sang som heter Så ut av måttene det det å så året ut om Jesus så mennesker skulle bli frelst. Ut av måttene og vi middagshitta og av kvöldar tøyma og sinskjøa så ut og i trunne hestar tøyen narskast ja du skal komma glævun bera bonde ta bera bonde inn du skal komma glädjor bera bonde inn bera bonde inn du skal komma glädjor bera bonde inn ta ui soler og ta mjørskin køver rasta stormar kolda haft ui trunne av kjotter der lien kuldar tøymen inne ja du skal komma glævor bera bonde ta bera bonde inn du skal komma glädjor bera bonde inn du skal komma glädjor bera bonde inn du skal komma glädjor bera bonde inn. Ja. Og så halte jeg synsjen her som heter Atlan lovsång feitu. I fyrra han har vi hørt Alex synsja omkron møte som har vært banta. Og Atlan lovsång feitu til en band til Peter Olfold og Nils. Allan lovsång feitu, halleluja, fægir son og ande nu, halleluja. Joses som gav liv og fri, halleluja, alla tøy skal være vi, halleluja.
Halleluja, Jesus allar binar bär. Halleluja, Jesus löser bondene. Halleluja, vill vi anda döma te. Halleluja, Jesus kom att du skall. Halleluja, allt du tar vid vera säll. Halleluja. Amen. Jesus komma attur skal, alltid ta vid vera sæl. Og jeg hadde for å takke det året som jeg har funnet til disse løtene. Og det som jeg har tenkt på alle uker siden jeg kom hjem for 4 uker siden. Hjem i Norra. Det jeg faktisk det for å sende det ut. Og så igjen man ser flere som har sendt live. Det var ordentlig godt. Og det første året som jeg tenkte på, det var fri. Det var fri, tog at nu alt så utrygt og jeg vil si covid-19 og alt brøttsnekk i heimen og følge nesten vi og som og det samme som stande og så det sånn her frieren som beina kom og tankar om som jeg opplevde da jeg ble frelst og ta for nekvån år siden. Det var 20 år siden. Og det var det første vi mest da jeg ble frelst at det kom en sånn naturlig frier i meg. 4 ødlemøl, 4 framtøyene, 4 degene og 4 til hele bæra. Så jeg vil lese noe som Jesus sier vi apostlene her. Det sista røva Jesus til apostlene her, Arne lei. Så Arne Jesus lei, det som vi kommer minnes nå, til påskene vera. Da var Jesus alluja, og han døde for jokken, og så reiser han opp 3 dagen. Men nekker det Arne til, så han sammen ved apostlen til 12. Og så sier han dem forskjellig. Og til kapittel 14 i Johannes evangeliet, leser akkurat brått på jord. Han sier såleis, vittar, hjärsta tikkara åttest ikkje. Til trykva av god, trykva av med vi. Så hjärsta tikkara åttest ikkje, sier han ved apostlene her da. For 2023, til trykva av god, til høytte der tro og jøkken og jødsk og trunna. Men trykva av med vi, sier han. Så vi skulle trykva av Jesus, vi skulle trykva av god, ja, men vi skulle eisen trykva av Jesus, og det var det som var nytt for jøden. At nå kom Messias her, og Jesus han var Messias, men det tror bare ikke at han var. Men lærersvennerne, eller apostlene, og det som fylls ved honom, de tror honom, og han sier det vitt der her. Det samme galtande i det. Om vi trykker på god, at det passer, så sier Jesus, trykker vi av med vi skal trykke av Jesus eisen. Til han han som han som ferden ut av Golgata, og deg for dere synder, og risen opp atter. Så synd var ikke funnet noe gjennom. Vi de som uskyldige, vi faktisk de som burde være akkart, men vi trykk på Jesus, og at han har gjort det verste som god kravte, så kunne vi være fri. Og vi at vi var fri fra sånn domen og sånn straffen og 4 syndene vi gjør, så kommer det sånne her frieren. Det her den frieren kommer fra. At vi ble frelst, vi ble frie fra åkere skuld til god. Det god til rettviser, og han kommer en dag å døme synd. Og vi tar ikke firegiven og Jesus for åkere synd, så stander vi til ansvar for det som vi har gjort. Så tog det vi kan oppleve enda fri, og tog jeg opplevde enda fri for 20 år siden, og her vi en statvekk, tog at jeg valgte å trykva av Jesus, at han var deg for mine skuld,
Han har gått till min pris, mina revsing. Och det visste god mer bara vi att göra mig en fri som vi inte bär om, som vi inte visste om. Men han gav mig den här. Jag kanske bär om akkurat, jag bär säkert efter att för jag mig den där frien som är så människan som jag har snackat om till säger att jag har finnt. Ge mig den frien Jesus. Och han säger vad jag är här. Han säger eisen imsvittar och han säger eisen att är väveren sannleiken och løyve och ingen kommer till feiren utan vi mer. Så väveren till feiren till Guds, han är tjøkken Jesus. Och Jesus säger det själv här. Och så säger han eisen sannliga säger till honom, han utrøyra med skal eisen gjøre til versk og jeg gjøre, og han skal gjøre større enn hese til jeg færre til feiren. Och Jesus fer till feiren, säger han dem här. Och så säger han sedan att för att han fer till feiren så ska han sända en annan talsman. En velejare till hela anden. Och då säger han här, och jag ska be feiren och han ska geva till en annan talsman. Jag vill tjata till alla över och till hela anden. Han säger att det är till gott att färra väck från dig. Det att jag ska göra till en annan talsman, en annan ombudsman för Gud och till hela antan och han ska vara tjata till alla över. Och det där vi Jesus jag vill inte han checka gör det fysiskt. Ta var han bär i Israel och checka med bygdnar här. Och han kunde så bara vara eneste sen men hela antan han är för om alla görna. Så jag kan ha hela antan och du kan ha hela antan och här vi får den där frien och vi får bo från Gode till han säger resten sätt att han ska leja dig i alla sannleikan. Så vi att leva Jesus när och som han säger här älska dig med så hålla på med så hålla på hans herre som han vill kunna göra. Så kan vi uppleva att Gud talar vi och det som är börjar vi han ger oss den där frien där vi lyter av han och be han om han. Och så säger han att han skulle ge oss en annan talsman av er och alla över. Och han kallar han anta sannleikans som heimeren inte kan få. Till han ser han inte, känner han inte. Så det är anta sannleikan till bara sannleikan som hela anten kommer vi. Och heimeren kan inte få en antan. Så det blir inte till att vara ute i heimen och ha hela antan. Eller få han. Till att heimeren känner han inte. Vi må komma in och lyckas som färra fra heimen. Det vill säga att det som heimeren säger är rätt och det som världen har bjöa. Och in till Jesus. Och så skulle vi få hela antan. Det är byan om han. Och så säger han att heimeren känner han inte. Men tid känner han. Till han är inte av tikkun och ska vara i tikkun. Och jag ska inte låta tikkun fejleser efter jag kommer till tikkare. Så han kom till där vid hela antan och sätten. Så säger han en långre ut i kapitlen. Men talsmauren hela anten som färgen ska sända och i navnet munnen ska lära tikkun allt och minna tikkun om allt som jag har sagt tikkun. Fri lät i efter tikkun. Nej, fri lät i tikkun efter. Fri mun gevi tikkun. Ikke som heimeren gevur, gevi tikkun. Og hjärsta tikkar åttest ikke og missi ikke mot. Så vi tog om apostlan som han snackar vi her. At jeg gevi tikkun fri og missi ikke mot. Og åttest ikke. Det 12 män som sitter och lustar efter någon. Och vi tog om att Ettlo att Heimon blev drippner för sina trygg. Och bara Johannes som skriver det här blev inte drippen, men han satt så fannkär och det Patmos och jag är där och han skriver det här ut. Så han säger fri, att till få fri, men det är en inre frien som klarar, som inte vill avskaver av till att heimen där är stressen till heimen och ötler och spärra in som nu är sån här covid-19. Och jag säger det samma det att jag följer mig så tryckan och det är inte bara att geva tikkun som är ute som lufta eller komma lufta.
at du kan få en fri som ber iver ötlom, som det stendt rærestes i Bibelen. Som fer i jøknon hva man høyrer i tøyndon og hva fer fram i heimen. Ikke det man ikke lurter etter tøy som blir sagt, men man hever en fri som ber i jøknon alt. Og det kan jeg vittna. Jeg finner ikke, og det kan du få. Kunne vi alt få. Så, amen. Og så skal jeg fære synge fra sang av treet. Hun har hatt det. Det var Hesbøyer. Og så aldri fære synge det her. Det er en som er omsett kjøver ur amerikanskon. Han eitur boja enn et bil. Og det er lukket som en sier en bøn til Jesus om å boja enn et bil. Vi har kommet atter inntil at mine kære er frelst. Han er ikke lukket som at alle hans kære skulle eisen være vite at Jesus kommer atter. Og det samme ikke har vi eisen, og det er dødt trygg vi. Her vid strujast kvanna i dag, og vid møast opp i slæv. Okkar trøtt og gjørst og trøndja kvulda far. Og vi boja spent og på, himmelen og i dordat nå. Her vid fri og glede og i atlar æver far. Men boja en eit bil, gåe Jesus, så mången fyrra synda veje av. Boja en eit bil, gåe Jesus, så alt det kær og vi der fylja ta. Vaksen suttje ganga at du breia ver. Innskje Jesus vysa taima til. Men tei trala nu, øvarst at tei kjemur du, og du bie etter hesa eim og bøn. Boja en eit bil, gåe Jesus, så mången fyrra synda veje av. Boja en eit bil, gåe Jesus, så alt det kær og vit der fylja ta. Så alt det kær og vit der fylja ta. Ja, så alt det kær og vit der fylja ta. Her, og så er det her. Så tæt en av treet skal ta være her. Det er en som Alex og Sundje. Han eide god hjelp om her. Her. Du mer, kvann ein dag, ja kvann ein dag. Møyes av at vera så ensamor. God, hjelp mer enn ein affær. Tog jeg vei at du i meg sjølvån ikke kan. Ei skilte at mer nøytes tuna jord. Jeg held jeg sjølve kunde klara alt.
Men nu är suttje alltid långan ut och vär. Så jag mjuk like bort i knö och bide Jesus hjälp när. Kom ni öra tog någon hatton god till mor, ja till mor. Evai att mer törvar tuina stärsk och håll. Hjälp mig du myskre, god lät mig sjå, god lät mig sjå. Att du hevur ein atlan just vi med. Ai skilte at mer nøtte stuina jo. Jeg sjálv kunde klara av. Men nu är suttje alltid långan ut och vär. Så är en mjuk like bort i knö och bide Jesus hjälp mig. Men nu är suttje alltid långan ut och vär. Så är en mjuk like bort i knö och bide Jesus hjälp mig. Amen. God jobb til mer. Ja, god jobb til å vente til han. Så halte jeg at jeg får enda vi en sang her. Som eitur trøste hver annan. Det er fra en band til Peter Rolf Nils. Det første som jeg hørte minst da jeg kom til Sand, da jeg flott til Sands, da kom jeg til band ut 76, og jeg tar veldig tjejer. Jeg elsker å høre det. Damda stadigvæk lukka vel. Han er så. Vi blir ansier fra at vi der stå små. Vi himmelen bojen inn. De som sett og jeg skål og suttja ein der. At han tekur deg heim og i himmelen, himmelen. Kjøp lysa oppet, lui Kristi og deg. Skål og møtast, og i skoin og eins og deg. Vit om vi vera saman, vi har hans brydlemsbord. Trost deg for annan, vi hese år. Satan ligger fram vi, og när ser ångan fri. Han man vita at du er stor. Men min Jesus sa Golgata av honom vann. Ta han Louis lät fire te och med. Kjøp lysa oppet, Louis Kristi og deg. Frels skål og møtas, og i skoin og eins og deg. Vit om vi verda saman, vi har hans brydlemsbord. Trost deg for annan, vi hese år. Og så det vi tær, brenner lampat og en skær. Og vi om alt og lysa må. Ver fly maui og lætana lysa tunne. Fiddlen meira vandans klar og olje og kjøtt lysa oppet, og i Kristi og deg. Frels
skulle møtast og i skuinen ans og tei. Vit æver vera saman vi Herrans bröllopsbord. Trøste hver annan vi hese år. Trøste hver annan vi hese år. Amen. Hatta vært her. Og jeg takker for de som har lytt av, og kan skrive akkurat evangelise, men takk for at sommål, og må godt være sikna til å endre vi en bøn. Det var en maver som var med bia for en kone som ligger nere. Det var en bia for feir, testa for så løtene feir, vi kunne ha om 2 år. Testa for at som har lortet, og som færre lortet feir, vi må vel sikna deg. Be om at jeg skal søke til Jesus og søke til fri til Jesus. Han frier til djever. Han ivganger alt vit som det stender eisen feir. Det en frier som ber jøkken alle krepper og trobeleikar feir. Om vi ikke mest der det gjør vi som apostland har mest og enda vi at jeg måtte lete lov for til Jesus og allikevel hette det en fri feir. Og det er testet for at jeg vil gjøre en og hver som søker til Jesus. Vi ber for Jesu kone som ligger nere av Rødtjurkrusen og feir, at hun reiser han opp feir, vi styrke til henne likam, og at det som færre alei, det som skatt feir, at hun rettet opp at feir i Jesu navn. Vi ber om han skal bli frelst eisen Jesus. Og vi tester for etter kveld, var sikten ødel i Jesu navn. Amen. Gåa natt.